2 over Grorud. Det er råstart. Livet smiler for Lars Arne Nilsen, som etter seier mot Grorud ligger 2 poeng bak direkte opprykksplass til Eliteserien. Jeg synes vi er stigende. Vi har fått inn 2 nye, så det gir oss en ny dimensjon. Og det, vi er vanskelige å slå. Nå har vi veldig mange kamper uten tap. Og det er liksom en vinnerkultur på vei, kanskje. Og vi er vanskelig å slå, rett og slett. Kristoffer Barmen, som det har vært så mye snakk om i det siste. Kristoffer Barmen fikk sparken etter nachspiel-skandalen i Brann. Da valgte Nilsen å ta sin gamle kaptein inn i varmen. De to har nemlig et spesielt bånd. Vi snakker godt sammen, og han vet hva han kan forvente av meg, og jeg vet hva han kan forvente av han. Og så er det veldig åpen og åpent og ærlig forhold. Og det er flere på laget som trives under veteranen. Jeg er veldig, veldig fint redan. Klar på hva han vil ha, og han leder oss veldig fint, så veldig happy. Happy er også Nilsen, som bare har litt over en fergetur til det han kaller hjemme. Nei, Volle er jo det beste plassen å bo i Norge. Den har jo alt der. Det er fantastisk bygd, egentlig. Enn så lenge ser det ut til å bli flere båtturer med svele og kaffe. Hans standing i klubben er veldig, veldig solid. Jeg tror han kom til å overleve, og det er jo litt også fordi han har en lang kontrakt igjen. Og det er jo gjerne sånn det at da har du en litt lengre lunt å gå på. Men når det er sagt, så tror jeg jo at Olsen klarer det her da. Så det, jeg tror ikke han mistet jobben likevel, men klart det ville være ganske hardt skudd for bøyen for klubben å ikke klare det. Vi kommer til å rykke opp. Så enkelt er det. Vi må bare vinne kampene våre. Så det er egentlig å greie å nullstille og så ta neste kamp. Det er ikke noe mer enn det. Det blir knalltøft hele veien, tror jeg.